Nu ska vi till Funäsdalen I Sverige och köra inkörning. Oh yes. Vad spelar man på? Oj, bra. Hei, god dag! Ja, da tror jeg ganske klar. Jeg tror jeg husker alt, hvertfall. I stablet høy, da. Nå skal vi få huskelista. Det ikke så mye igjen her nå. Mikrofiber, branddress. Det så ingen stod der, ja, mat. Ja, tror jeg har fått med det vi trenger. Da bæsler for tur. Hvor langt har vi kjørt nå? Skal vi se? Sånn, da har vi kjørt 5 cm her. Da har vi hatt litt mat. Så vi en time etter skjema. Men det jo ganske vanlig på tur. Ja, hvis det før skjema, da det galt. Da har den glemt nå. Da har vi kjørt litt 5 minutter. Da må vi ha en banan. Uten maten... Nei, uten maten rykker og dugger helt ikke, jeg kjenner noe. Blir til jord. Jeg prøver å kjøpe på tur nå. Oh yes. Hvor skal du nå? Nå skal vi til Funäsdalen I Sverige og se iskjøring med ispigg for første gang med Erakssjøen. Så det gleder vi oss til. Det blir 700 hester på isen. Skal vi få til å sprute litt is. Og forhåpentligvis kanskje noen glassfiber også. Nei, jeg var nå på isen og kjørte med RX8 for en par helger siden, men det var jo med 250 hest og vanlig piggdekk. Og det var jo ikke akkurat så veldig artig. Jeg kjørte oss sikkert ut 10 ganger. Nei, jeg må komme på ispigg på RX7. Nei, så var det så heldig at jeg fikk prøve Bjørn Inge sin BMW med ispigg. Det var en 250 hest, og det var synssykt artig. Så var jeg rett på Finn og finne seg ispigg, og så hjemme og bestill. Så nå har vi montert skikkelig gode ispigghjul. Eller jeg har egentlig ikke gjort det, men jeg går I bilen, men det kanskje teit. Jeg startet med drifting, for jeg synes det var tøft å kunne ligge sidelengs med mye dekkrøyk og stor fart. Å lage show, I stedet for å bare kjøre fort. Det liksom å se på rundetid, det jo gørkjedelig, men drifting, det action. Og litt mer nærkontakt. Du ligger der to og to og knive, side om side, stor fart med mye røyk og lite sikt. Og mye mer spenning I det enn å drive og kjøre fort bare. Det vel fort. Jeg tror det, fan, det 10 år siden jeg kjøpte den her, jeg skjønner, men... Da var det vankelmotor, originalt, en 250 hest. Så det var noe litt sånn senka med coilovers og noen felger. Men det var noe med fullt interiør og original bil ellers. Nå det litt annet. Nå det en Toyota-motor, egentlig VVT-i. Som litt oppskremt til 700 hester. Nå spør du meg fast. Hva gjør du blatt? Hva stekker du? Piggfritt. Jeg har jo investert I nye dekk også, men... Det går godt her. Sånn det når de skal kjøre billig ting-tong piggfritt dekk. Jeg brukte pengene på ispigg til Erakssjøen. Da har vi artig. Endelig kommer frem til Funäsdalen. Hørte vi fronten din? Det har vært på tide med nyen. Selvfølgelig måtte vi kjøre til siste runden da.
från 19 startar igen.